Ja, god morgen. Velkommen å møte ur Ebenezer i morgen, som strømt. Velkommen til de alle som sitter rundt om i landet og rundt om i heimen og lusta. Hjertelig velkommen. Vi får begynne ved å synge en sang, og det om Herren Jesus. Jesus om te ville synge. Han kommer på skutjen, annars han nummer 321 i Nødje Gudsfall sangbok. Jesus som te ville synge, du som langt med løsning, du som deg med reisning, lær meg å synge om det. Du som deg med reisning, lær meg at synge om det. Nu og bandene slite, Jesus nu bor mer og hjersta. Harven natten din svarsta, Jesus ljós mot og lov. Harven natten din svarsta, Jesus ljós mot og lov. Vi møyne hørspo side, glævor vanjarnas boka. Fyr kunde anke med oka, nu hevor hjärsta och fri. Fyr kunde anke med oka, nu hevor hjärsta och fri. Nu kan Jesus lova, nu kan vi sal honom prysa. Hjärsta mot inskir att visa, öron hans kärlek och mått. Hjärsta mot inskir att visa, öron hans kärlek och mått. Ta som en tøyer at enda, og i Jesus boka at alle. Ta skal i himmel sin sæle, betur synja hans brust. Ta skal i himmel sin sæle, betur synja hans brust. Nu har vi et elso i skårene. Kjør så vel. God morgen, og en affær. Velkommen å være sammen med dere i morgen hiene om Herren. Og i år hans herre, og i sanje og tøvnlegge, og i bøn og tilbyan. Jeg vet hvem jeg trykker av, sier Paulus, og i brevet vi unga kjenslosamme vimmansøyn Timoteus. Hetta har vi skrivet til tykkere for at de skulle vite at tid har vi av et lov, tid og tryggva av navn Guds sonar, skriver Johannes til nærkere samkommer. Trygg fotvissa om det som våna verur. Lesa vid. Henta samføring og fotla vissa kommer omanifra.
Og henne fært han som tror av Herren, fyrir ønske. Og frelsegavene kan ønsken tega fra oss. Sånne måtene møtes vid at takka og tilbya. Øysene for å være stedfest en øynafer, og Jesu fotlevisse, som en av grunnsannløkene i skriftene. Under vanlige omstøvene takker vi av minnesmåltøy Herrens sånne måtene, og noen tykkere gjør at jeg og Jesu døven og øysene i morgen, som familier og i heimen. Øysene og på imska matar. Men at minnast Herren kunne vi alt og i alle stedene. Han ikke avmarskaver til tøy og sted, heldur ikke til sier og venner. Og han verdt å minnast og at tilbya. Minst Jesus Kristus som risen opp fra en og deg, sier Paulus og i samme brevet ved Timoteus. Ta i pastoren Richard Wormbrand var i Førjon, dette var i 1976, sier han fra en hending om dette at minnast Herren. Wormbrand var født i 1908 og døde i 2008. Han var rumenske jøte, og han satt i 14 år i fengslet, for sitt evangeliske virksomhet, og for at det var funnet sted rumenske støttene, til kommunistiske styrene. Han fortalte at en dag avgjørte noen tryggvande fenger at det var minnesmålt i Herrens, som tar platte og i heimasamkommen og kyrkjen. Men det hadde hverst brei eller vøyn. Hva gjør det så? Jo, sier Wormbrand, vi låte som om vi hadde brei og vøyn, og umynda av okkur minnene. Vi drakte det i midten okkun, og i minnes hvordan Wormbrand visste vi hånden om hvordan det gjør det. Dette var en sonnemorgon og i nyere særlig her i Ebenezer. Så løyes tilbå og myntest heser fengene så en herre og i sinderlige omstøven i fangslet. Og i opprørsene av frasøgnene og i Matteus skumta kvinnerne seg gleder borste fra grøvene at sier lærersvennen hva åndelen har sagt om ham. At Jesus risen opp. Men åren der kommer så lengt, så kommer Jesus i møte dem, og han hølsa dem. Og så kommer årene. Ta kom der og fant om føtter hans her, og tilbå han. 17. i samme kapittel færa lærersvennerne til Galilea, til fjallet her Jesus har sett ham stevne. Og atter her henter det samme. Ta da sjå Jesus, tilbåder han. Vi tar langt tilbye og i sanje og tånløyde i morgen. Salmor 5:12 lever så løs. Lat alt hei gledast som søtja seg sjål tjatt her. Lat hei og i atler over fegnast, tog du verre deg. Og lat hei som elskar navn tøyt, fruast ut her. Gledast og fegnast og fruast. Og året fegnast her hever en vikkajan tøytning som at syntja av glede. Lat okkur takka Herren og saman. Gode feir,
Takk at vi vil rettvisgjørt for åndsje av nøye. Takk at Jesus Kristus gjørtes løsgjald. Takk at vi kunne gledast og fegnast at frelseverket fullgjørst ved Kristus. Alt av nøye. Takk for minnene av båren under morgen. Myndene brei og vun, som lyser for okken at hun gjekst i deian, men lever i det og fylgjest vi okken. Vi bia for landet og følge okkara, for tøymen som styrer og takke avkjør Jesu døven, at det vil gjørst samsværende tøynen gåa vilja. Til løkman i okkara visdom omanifra, og ætlen tøymen som høgter og sett. Var vet du ætl de som arbeider innan helseverket, at de får rett et, og at smitta ikke brøy seg. Lær okkon ødel at ha rett et for, og gjør sjukon til grøying som tøymon tørvar, og tøyn fri. Som løs bia vid forstånden som nå lät oppater, om tøyna vernt. Lät det etnast å få samfellet i gongdatter, og sikna to arbeidsplassene. Lät vera nå mykje til ødla livet av. Lær okkon som ønstaklingar og som tjau at søkja det og djeva året tøynon gator. Vi takka og bia og Jesu navne. Amen. Takk for Elsa. Og det just det her som vi mynt om i morgen, av minnes Herren. Og vi får synge sammen, og endelig synge øtl vel vi her til støtt. Vi synge sange nummer 195. Vi krossen tøyen av Jesus, finner trykkan stand. Som klettur mykjel skuggar han, et brent og torska land. Krossen tøyn av Jesus, finner tryggan stad. Som klettur mykje skuggar han, eit brent og torska land. Eit elensøtt og i øyemars, eit vedla torrum. Ein kvuldarstem, vi krossen finne og trygge særlig skjøldur, og skule rønt og søtt. Her rattvise og karleikur, først og heva møtt. Til Jakob sa ui dreimen suttje oppfinn her. Fra krossen til himmels opp, ein stiger reistor og hinom egen krossen, men krossen skugga ui. Suttje eina mørska grøv, som gapar djup og vui. Men breitur ut ein faunor a herra krossen Her hongur han som frelste meg, fra deia evig
sardan bløande som døye fire meg. Og ta vi tar hjärsta mot massanna under tvei. At av god tøyn karlaitje og at mun synd og nei. Vi krossen tøyn og Jesus kvultar stavur mun. Tann solur lukar hjärsta mot eina asjóntur. Ai heimur mitt, lærst herre tu, erst ogn og skattur mun. Mun vann rann og skommen mun heiur krossur tur. Ja, og vi talte av fram ved Sintja, og vi får Sintja en sang som nummer 1304 i sangbøkene, og til det som så størst. Kristus døg fyri okkon, men han stod oppatter, og han kommer etter at tak okkon heim til søyn. Nilei sier så, og sæla vøn, jeg skal Jesus sjå. Det alt som gjemmer veien, ta vi livet tidsens reie, som sorg og skaper glede, det henda vår, og sæla vår, Jesus kommer bra, og med deg nå, etla mitt anna, og dyrna vår, jeg skal Jesus sjå, og signa jeg vår, og nå vera tjå. Lät deg kjenna sær i lät deg mestra alt det gjere, at du i hoa noen bedre, så dyr og vår, og sæla vår, Jesus kommer bra, og med deg nå, etla mitt anna, og dyrna vår, jeg skal Jesus sjå, og signa jeg vår, og nå mera tjå. Ta så tøyen svunne, fæver skiers glanser vunne, ta sonnen brunne, henta sæla vår, og sæla vår, Jesus kommer bra, og med deg nå, etla mitt anna, og dyrna vår, jeg skal Jesus sjå, og signa jeg vår, og nå vera tjå. Og nå hører vi Svenning av loftet, gjør så vel. Ja, godt at kunne være sammen vet jeg om å hente hatt. Det så skal det være, fra støv. Men det så ikke det kom fire mer, at det stedet her som det på jeg sjekk ved landet, og øsne ut om heimen. Vi stiller velkommen til disse løtene, hver vi færer kunnkjøre evangeliet om Jesus Kristus, okra vin og okra frelsere.
Og jeg husker om nå til Elsa nevnte om Richard Wurmbrand, og om fangslet. Der så du i, og om brod og breie. Jeg har lyst til at han grøtt fra oss nær, og jeg har selv vært i to fangslen her som han satt, ikke som oppe i Mjørkadale, hver det er godt utsynne ut i Kalbaskjør og heian her. Nei, undergjør. Og i 14 år. Og en fengje som slapp leiser, og det vi alt som frelst er, vi fenger som slappne leiser, og vi ikke er kunnkjøre øren, at det frelse å få, og Jesus Kristus. Jeg er velkommen til tikkene alt, som jeg sier, og så kommer seg glede på øynene til dere, som løk med å kunnkjøre det, at nå er ønsken etter sjuker her i Førjen, og vitande, og det var stedfest at i morgen, så vi gledest. Og jeg husker om at her, et år som stender i Isaias 3, og hver skriva stender at det er en staver her, som omtalt av i Isaias. Og her stender skriva så jeg skal lese det opp i halvdet, det er så umettelig godt, og hva sikna bare åren er ferdig å lese teksten som vi skal tåstå fra i dag. Her stender at ånden som bor her skal sia er sjuker. Fölkje i her bor hever finnes sint søyna firekjøvna, valsikna og dyra part år at øy heter år. Her er ikke sjuker. Det er staveren som vi prater om. Det er staveren som vi taler om. Her er ikke sjuker. Og folk som her bor, hever finnes sinnsøyna, firekjøvna, hver valsikna og hver dyra part. Jeg har en bådskap fra herren noen til tikkere her i dag, men åren er gjør det, så halte jeg for å løyve mer. Vekna okkon her i samkomne i Ebenezer, vekna okkon tryggvande i Førjen, vekna okkon og tikkon som bygger i utlandet og nøysene, for til gledast og fylltja vik hver gang fyres i Førjen, og til gledast iver at Førjar nå er frier for koronasjukene. Jeg færre helt stått nå å ha en takkarbøn. Fire hettar. Vi har, som Elsa ber, fire tøymen som arbeider og virker mittelen til sjuko. Vi takkar tøymen fire. Ja. Men vi skulle gjøre hånden en tøkk her og i det. Som har gjort dette mulig. At i Førjen kan stedfeste at ønsken sjuka er, at ønsken er deir av korona i Førjen. Det er størpart, og det er noe som vi ikke var god i ærene fire, og takka fire, og vi tar takka tøymen som jeg var gjort sutt til, og at det praktiske økene av sjukhus og æreslavet laknar og ånder, jeg har finnet sånne takk fra løkmannen, og jeg får nå at jeg var god takk for det. Herre, takk for at landet okkara er frukt for korona. Takk at ønsken er deir. Var signa framvist hei som arbeider og hei som økje, og i Jesu navn. Amen. Året som vi skal lese er tidsavravnen, og det er i kapittel 3, og vers 11, og her stender det skriva såleis. «Tu nage Guds er åpenbæra allon menneskjon til frelse, og hon vener okken opp til å avnokta godløse, og henne er veraldlige gylder, og liva samelige, rattvist og godelige i heimene som nå er, medan vi vante henne selv vevn. Åpenbering dultar en stora Guds og frelsare okkara Jesus Kristus, som gav seg sjálvan fyri okkon
at løysa okkum ut ur lovløyse og rønsa seg sjálvun ognar folk ui til gåversk. Jeg vil gledast iver hettar vi nu kunne være løst bort ur øynar i sjuko og vi skal framvis ansa etter okkom. Og vi gledast iver vi at det kunne være saman atter. For hetta er atskilt og slag for en øren av menneskjanslitt. Og det var just det som får fram i Edens urstagære, som ei leiheimen allans man til det inn i det. Og la meg bare nevne helt stått her nå, og det tandaveren som vi kallar for mammodaver. Jeg vågner at vi menn halda mammodag kvønt han øyneste øyn det og i okkar egna heim. Og her var tid menn ikke gjørst det i det, og tid det var kommet til kratjatikken her nå, så færdig ivet til der. Tætje der, og gjebe dem en koss som der så dykkelige her var oppe bor. Herre var sikten til om at tjun og at som saman her i det, og det ikke saman, så send han halsan, ring eller skriva. Spurningar setter om hetta som vi tar oppleva her nu, hetta enda tøyen. Lærersvenna Jesus spurt og eisne, hetta tøyen tar du enda røyser Israel ryk? Og jeg tar kom inn på hessa spurningene, ta sier Jesus vittar, det ikke for tykkon at vita tøyer og tøymar, som færen hever avsett av søgnen egna valden. Det som skal være til okkom, vi til røya kvende. At Jesus skal komme, og at ein kvar som ikke er røyer skal gjøre seg til røyer, at Jesus fer at komme. Da Jesus stod av oljefjallen, vi lærer svønnesønnen, så taler han, og sier vittar om alt det her, og grøtta meg fra, og mitt ut i høyla, åttan at hør så å si, hvis du ta blei han tidsen opp til himmels, borste fra heim. Og her kom og tar ønklare som stund, og tar kom til lærersveinene og satt og tekker nødvendig ikke stand og hitje opp mot i himmelen til hesen Jesus. Hesen Jesus. Hesen Jesus som kom og var født i Bethlehem. Hesen Jesus som vaks opp i Nazaret. Hesen Jesus som får til Kapernaum gjør det underverk her. Hesen Jesus som gikk Jødaland og gjør det alt det underfulle og prætka i evangeliet. Hesen Jesus som struttes i Getsemane. Hesen Jesus som stod for doms sete Pilatus her, var spott av og var hovflangter. Hesen Jesus som gikk i jøkken og Jerusalems skøter. Hesen Jesus som var nelder av Golgata kross, sputter av og haver. Hesen Jesus som var lagt i grøv, men som grøven ikke kunne halda, men som røys opp etter. Hesen Jesus, hesen samme Jesus, okkara rattvurskjering, okkara frelser, at han skal komme atter enn det, og han skal, som han sier selv, skal teka til kultumun, så tid skulle være her som og til enda målet skal være her som er. Jeg minnes man unge dronker av en kanadisk hermann som var når i øye, under krøyn. Han får av bygdene, jeg minnes det selja vel til han var selja gode på det. Han kallar for Craig. Han var trolov av en agent under i øye. Og så det til at ta i han, kommer heimater og ta vi krukslåk, kommer til øyes, så kommer vi øyneste endamål. Han kom at giftast ved Maria, og at teke henne visser til Kanada. Og med vet han det lever han enn, og i Kanada. Han kom ved en endamål.
Han givet en lyft han skulle komme atter. Jeg skal komme atter, og han kom atter, og han helt sitt år. Jesus får halte sitt år, at han skal komme atter. 17 og i Edens orstagare var herveligere enn koronasjukan. Hon fører tjøkken allan veien akkurat som koronasjukan nu, i tjøkken allan veien inn i myskast og skuimaskåt, kan man sia, og i Glasterborger finner hon seg ved, sjálfur Boris Johnson ble ekvelig sjukur av hesar sjukene. Synden fører negv verre visser enn likamligan deia, for øysni andaligan deia visser. Jeg var skiltur i hesen døven hokstråkken til, vid som øye okkara, her og her, rundt om land okkara. Jeg ikke var sloppig, jeg vidtja deg, og i så mange år, til øyligt. Men tid skillnavre mellom god og okkom negv olvarsamare. Han for tøyer, og for alle hette bare stått tøyerskai, og vi gleder oss så mye mer til å kunne komme sammen etter, og være sammen vi okkara kære og okkara elska, og ta gjøre tid mange rundt om landet i det som sitter og lusta. Og så er det øyne ved de andalige fellesskapene. Vi tar vi etskilt fra hver øren som tryggvande, og i hesen sæl, i øren sælen, og vi gleder oss som bøtten å komme sammen etter, og være sammen, og synge sammen, prøysa herren sammen. Det syndene natura skillnaver. Øysni og i hesen døvun, øysni og i det å syskjen skilt fra hver øren, å koner og menn skilt fra hver øren, huske skilt fra hver øren, så at synden hever klove så dytjelige at de ikke kommer sammen, ikke tåser sammen, omgang til å komme sammen, og som jeg har sett seg fire, jeg opplever det selv, hva folk har fortalt meg det, at jeg har sett seg fire, jeg skal omgang til atter komme sammen, vi tøymon og tøymon, ens egnu skilfolk, at det synden som tøyner, at det synden som skiler, og som gjør det i Edens orstakære, men Jesus kom for å sauna saman alt det som synden hei syndra sundur. Hette glede i bøyen. Jesus sier at han som fyr inn i kjøkkenet med, er frelster. Frelster fyr tøyer og der over. Jesus sier ikke øynens til at han var dittnar, men han var sannløyken, sier han. Og han løyven, og han veveren atter til feiren, god har lov for det. Det underfullt og dyrabart, kære tid. Og en unge maver, unge soringer kom og møte av samflagsmøte i utenforhøtlene for nå mange år så igjen i 80 år. Han langtes etter at få samfella ved god, få samband ved god, få fri ved god. Han var av møte i utenforhøtlene, og han bor i en gistingarhus i havn, og Herren taler til hans reis om møtene, for åman og bøyen, og inne seg kammer, og han leier seg av knæ, og akkallet hinn livande god. Han får inn i kjøkken dittnar til løtene, han ble frelster til løtene, han fann Jesus, han fann ikke en hår som bæra stod av gloppen, men han fann en hår som var vui åpen, og så løsne det kære viner, horen inn til himmelen vui åpen, øysen i hesa løtene. Herren var signet ikkom, ødel som lusta. Ronsmæveren av krossen og fann en åpnet himmeldyr. Himmeldyrene var stångt der annars, men til løtene, til Jesus døg av krossen, til let han opp så å si perleportre, så løsne at øynekør kunne komme inn, og ta fyrste, og til her vi har han om. Han begynner å arbeide her, så vi kanskje ikke halta for arbeid. Men han arbeider her så løtene, vi tog ringaste mannen som kanskje være å finne her ved Golgata. Røveren av krossen som var hangt her for syndsøyne. Til det øyneste som loven og dømingen kan gjøre. Hun kan drepe et menneske, som hun gjør det i hendene dagen. Men Jesus sier, og i det skal du være vi mer og i paradis. Hatt er påskap. Hatt er evangeliet.
og okkar underfulla Herre og frelsar. Han fann einar åpnar himmeldyr. Paulus fann einar åpnar himmeldyr av vei til Damaskus. Han var vi å forfylja Guds folk, drepa, huflanja, seta i fenghus og binda Guds folk. Men nage Guds det så stor hon. Så underfull Guds nage at han røktlenda mannen og han sendte sitt ljus inn i hans sal. Og han ble frelster her som han var. Paulus fann einar åpnar himmeldyr. Svenning av loftet fann øysene einar åpnar himmeldyr. For en 4-12 år så kom ein unger maver inn her inn i Ebenezer. Jeg møtte jo meg nere i trappen og tog seg via. Han kom opp på her. Det var det som kallet for Bibel i flokkeren på her. Og at han har møte stegget han etter, og han gav sitt liv til Jesus Kristus. Eisni han fann einar åpnar himmeldyr, fann samfella vi livande god. Sannelig som sangren sier, ein hor til himmels åpen og åre veien viser. Ja, åre viser veien, hetta var signa av åre viser veien. Hetta åre som hever kraft og meie til at føre endurføying visser inn ut ut hjärsta. Tøyter året som Herren å skriva hvert han som kallar av navn Herrens skal være frelster. Vi la så i tidsarbrevn hettar at det en vevn. Han sier her at vi liva i hessen heim. Og her vil jeg si at vi okken øttrykvande let jeg okken liva samsværande okkara kattle, okkara vire. Vi tar ometelig høgt vire. At vi liva i hessen heime, medan vi vanta. Og tog det breie ved brot, det breie ved broten. Så stendt skriva i Guds år i hettar. At vi gjera hettar inntil han kjemur. Så hver jeg fer og vi brauta breie. Så det en bådskap og en boan om at Jesus Kristus kjemur til han det, og han kommet atter, vil han ikke brei bråte mer. Vi tar seg så knapplig at alt kan bli stonkt. Himmeldittnar kunne kjøtt være atterlattnar. Kristus kan komme, lykke så knapplig og avvanta som han får, kjøtt heimon, lykke så knapplig og avvanta kan han komme atter. Men vi tar målagan til å være vi. Øyene vevn til hva signa. Til hva signa av livet vi ved en tank en gang unga vevn og øye. Jeg hørte mine kvinner som var som mer var ferdig utrører. Og han kom ikke atter om kvalite. Og hun gikk vestre øye kvendt han øyneste øyne til. Lenga tog. Vestre øye å vite om hun kunne søtte noe til paten, om han tog ikke måtte for å komme. Han var en kvinne beståer. Og en dag, ja, hun hei vevn, og tog for hun, vevnen levde i hennes sal, at medveren skulle komme etter. Men en dag, da hun kom etter, jeg har vært vestre i øynene, søtte folk, at hun var våren grahard. Grahard etter øynene løt og tog, hun hei mist vevnene. Vi tar en av livende vevn. Jeg vant av en av sælavevn, og så sender åpenbering, durtar hins stora gods og frelsare okkara, Jesus Kristus, som gav seg sjálvan fyri okkom. Det ikke en valgsikna av bådskap at øyn og hver som vil kan komme. Synden skiler.
Jesu karløyke, Jesu miskun og nage, saunar saman öll til ått, som det sen skriva i Bibelene, vi som var utanför alt, all lyftespakten Israels, og alt det som Israel åtte, fall okkon i lot, og i tjøkne Jesus Kristus, var signa i Herra og frelsare okkara. Ingen heile vavor fyrir korona i det. Og menn arbeider nått og det. Og i hesare stund for å finne en heile vav som kan vinna av hesare søttene. Ingen heile vavor var fyrir syndene, men han kom. Utjøkne Jesus Kristus, akkurat signa i Herre og frelsare, som døy av Golgata, fyrir tøyna og møyna synd. Og god, det stender et underfullt år i Sefanias, det stender her, at det stender et god langest etter, altså han langest etter å vise nøye. Det ikke bare at det god vise nøye, men han langest etter å vise syndar og nøye. Det det som så underfullt i sin bådskapen. Han langest, han vil fevna kvann syndara og dreie han inn et seg. Det skal ikke skillnar være med den gode og okkom. Han ikke dreie kvann den øynaste øyn inn i sin barm og teka det og fevna det og i evige karløyga søgn. Jeg leser enda stedet av drottning Victoria i England for å vikjenne kone i London. Og de drukker kaffe sammen. Og så tar jeg fra steg at det røyser opp, så sier drottningen visa kvinna, visa fatøk og kvinna, det neka som jeg kan gjøre for tiden? Og henne gamla tryggvande konan sier, tiden skulle møte meg i himmelen. Da sier Victoria drottning, ja, jeg er her, tog blåe rann øysene for meg. Du kan være her, og i himmelen, øysene, sammen med meg, tog blåe øysene runde, for det, og jeg kan si at det er runde for meg. Og et underfullt skriftsted som vi leser i Johannes evangelium. Jeg får lese det opp nå. Det så valsigna og døyrabars. Det og jeg som sama, det stend sama andan, det stend så å skriva. Sutt, hvor så stauran karlaga færen i vurstokkom. Her det. Ikke bare en karlaga, men til en staure karlaga, en veldig karlaga. Så elskar jeg godheimen, det han gav, sånn einbarna. Suttje, hvor så stauran karlaga færen i vurstokkom, at vi skulle kallast bøtten Guds. Være baden. Kan man ikke det? Til å være føtter av foreldresøyne. Vi født av Gud. Enda født, som man sier, til en livande vevn. Vi opprører Jesus Krist. Det en veldig bådskap. Og han sier ikke bare til at vi skal kallast. Han sier det. Og vi og til. Og vi og til, kjære tid. Vi og til. Og så sier han mer. Så sier han, tid elskar han. Nå vi bøttengods. Han stedfestet det til akkurat som med meg som fer en staurans heim. Jeg har hånden i hjørnet, en øyla staurans heim opp tjokken. Jeg halte det var en skjeitommas heim. Jeg husker om det som en heimer som setter ui. Og han fer 8 høgg nyrui, vi skal kallas bøttengods. Og annars leie vid og til. Og ta tria slæge nu og vid bøttengods. Slige fast, vi skjeitommas heime kan man säga. Og så stender hetta lyfte, vid vita. Ikke halta eller gita, men vita. Vi fotlare visse og sannføring i okkara hjärta. Vi har som år i hånd. Vi vita
at ta og han åpenberast, ta og han, ikke spurningen om han åpenberast, men ta og han åpenberast, ta skola vi kanska møvliga om så et og nei, ta han åpenberast, skola vi vera hon og lyk. Amen. Vi skola vera hon og lyk, tui, vi som tryggva. Vi som tro hans navn. Vi som kallar av navnet Herrans og blir frelst. Vi skola suttja han som han Hette vån. Hette min vån. Hette vån okkara allra som elskar Herran og kjenner Herran. Og hentan her bådskapen, ikke vi er berat her hesa løtna, bådskapen om endur føying vi trykva Jesus. Ferdig et. Bia en bøn nu. For bia en ividgjevingar bøn. Det sier kortene at det anker som vil sette seg i samband vi med, så kom det til rinja til min. Velkommen. Av telefon 1-0-18-04 etla 21-20-45. Velkommen rinja om det er noen spurningar. Jeg skal gjerne vela i det hvor jeg Men ikke du er gjeva til løy til Jesus nu, så kan du gjøre det. Hesa løt. Jeg får be henne stått av bøn, og ikke du er gjeva til ivet til Jesus som den frelsere, at teke mot i hånden nu, så skal du vite at han teker mot det til ungen ive. Til ungen ive. Kvørt han som kallar av navn Herren skal være frelster. Så du bier attana med, etter med, jeg skal gjøre skapra mitt setningarna stått. Gåe feir i himmelen. Jeg tar ikke det fire at du elskar jeg meg så høgt. At du gast sånn til din øynbarna. For jeg kvørt han som tror han skal ikke fortapast, men hava evet liv. Jeg er kommet til tøyen Herre nå. Jeg trygg for at jeg. Jeg gjev mot liv i til tøyen. Året sier at så mange som tog imot i hånden, gav han mått til å være bøtnegods, tøymon som tryggva av navn hans herra. Tryggve av navn hans herra. Ikke takk mot i hånden, ikke er frelster, ikke for synderne fire djeving, vi offring Jesus herre Golgata. Takk. Hjelp meg at tjene det her og i Jesu navn. Amen. Her du ber seg bønnen her, så det Guds ord som stender 18-4, ikke jeg. Men jeg sier som sangren sier, jeg har trodd høy, og jeg har rønt det, og jeg vet Guds lyfte satt. Så takkar vi til konfire og i det. Jeg skal løtna, og våld at hun skal ha vært til sikning for til knødd. Og nå får jeg så høre en sang av træt, en sang som jeg selv har vært yngst. Jeg tar også en sangeren om at det alt som gjør meg, og hese sangeren som jeg alltid så velsignet, og det er om disse livende vågnene som et øye i Jesus. Så vi får å synge han sanger nå, og Herren velsignet for en ønstekken av tikkene, og lette henne frem i bia for landet og følge okkara, og bia for hver øren. Herren velsignet tikkene for en ønstekken av tikkene i Jesu navn.
Takk for Svenning. Vi får enda vi som sannsyn som han har yngst. Nummer 1392. Kjøtt ferien enda her. Kjøtt ferien enda her, iver løses vann. Og vi flytta hjemme, vera gode tjall. Livet enda godje Jesus kjemmer bra. Skuin og oi enda strøy, og at verur godt. Tonga alt og viner, saunas eina fer. Og du gild og strong, der kjena vår ei Pussa Gud og namnsens, tørsas full og her. Åndsje tar kongur vår, allan heiur fær. Viner for og undan vær, heim og gilda sted. Glädje her kvar boja vær, til en sælan sted. Jesus torskar, borskar star, sorga heiar nær. Ævle sted, blomma vel, syr songur her. Tonga alt og viner, saunas eina fler. Og du gild og strong, her kjena vår ei Gås og lamses brøysning, syngjas full og her. Åndsje tar kongur vår, allan heiur fær. Tvåa tøyne glädje rein, Jesu blåe ord. Om du sjæl og aia vil, nu og alla tur. Ta vi tøyra luren, kvarvor myrsta nåd. Bror Krist, alt vist, Jesus kjemmer bra. Tonga alt og viner, saunas eina fer. Og du gild og strong, her kjena vår ei Guds og lamsens brøysning, syngjas full og her. Åndsje tar kongur vår, allan heiur fær. Åndsje tar kongur vår, allan heiur fær. Ja, takk for det til som har lytt av, og minnes til å samle bøttene og øsene, sånn at skolen begynner med å lytte og bære bøttene og vaksne er velkomne. Løya.